starter. Er du klar? Ja. Vi starter. Ok, Sidi. Mm. Hva tenker du om kampen mot Lillestrøm? Mot Lillestrøm? Det jeg tenker er at det er en kamp jeg gleder meg veldig til, så jeg håper vi dominerer kampen. Eller ikke håper, jeg vet vi skal dominere kampen. Mm-hmm. Det er hjemmebane vår, ja. Fans er på vår side, skal vår 12. Ser du, start på nytt, Ola. Du kan klippe det, bro, bare la det gå. Kom på hjemmebane vår, skal vise dem, som siste gang. Mm-hmm. Ja, gi dem tøff match, og bare igjen. Du klarer det, kikk. Hosse! Klippest. Jeg er klar for kamp, ass. Får vi se en hot Diatta på mandag? Da bare vent og se, ass. Vent og se. Skal du score? Inshallah. Inshallah. Det er mål, ass. Og hvordan kommer feiringen din til å bli? Feiringen min? Ja, du ser hele kladen der borte. Feiringen min. Og hvordan skal du feire? Har du ikke skjønt det, så ta en lang hjelp. Det er du, men fuck you, sier jeg fucking tilbake, altså. Hvorfor det? Fordi, Ola. Mamma har lært meg, altså. Nei, det er ikke. Det er alt, nei. Hør på han. Aaaaah! Moren min har lært meg. Slår noen deg, du skal slå tilbake. Ja. Og sier du sier noen det til deg, du skal si tilbake. Han lyver. Men offer når du går ut på banen, for er du snill, da? Og så i dueller og takling over, da. Og så bang, to kasser inn i vinkelen mot i kula. Vis at du kan være litt beist der oppe på topp til mandag.